Og det er jo masse meninger om hva er et sunt kosthold. Og du kan jo bli litt forvirra. Gå inn i ja, på nettaviser, i aviser Altså, og det er jo så mye blader. råd nå at det Ja, er helt vi blir jo bombardert med alle disse easy quick fixes på hvordan vi skal spise sånn og sånn for å leve lengst mulig. Og dette er jo en superlang diskusjon, men hvis målet er å leve best mulig og lengst mulig, så er det via forskningen iallfall godt dokumentert at det er én type kosthold. For jeg tenker det er litt sånn meningsløst å snakke om sukker, antioksidanter, omega-3 fettsyre isolert. Vi kan godt snakke litt om hvilke komponenter i maten som er sunne eller usunne, men vi spiser jo ikke antioksidanter. Altså, vi spiser mat. Ikke sant? Ja, så jeg tenker, hvis du ser på et samlet kosthold, så er det veldig godt dokumentert at det som populært kalles en middelhavskosthold. Nå borer Ja, da, naboen jeg litt hører her, det. ja. Det er vel litt av risikoen ved å bo i et prosjekt her hvor det bygges. Ikke sant? Så er det et middelhavskosthold som er best dokumentert at er med på å øke livslengde og redusere risiko for sykdom. Middelhavs, hva legger Ja. man i det? Det hele startet med at man gjorde noen store observasjonsstudier for å finne ut hvor i verden er det folk lever lengst. Og hva er det disse menneskene har til felles? Og da fant man noe som heter blue zones. Og det var rett og slett at forskerne fant fem områder i verden hvor innbyggerne skilte seg ut ved at de hadde betydelig lengre livsløp da, enn områdene rundt. Altså i samme land, kanskje, eller naboland. Og da lagde de noen blå streker på kartet, eller blå sirkler. Blue zones. Så det er bl.a. Kreta, Sardinia, et sted som heter Loma Linda i USA, og så er det et sted i Okinawa, tror jeg det heter, i Japan. Så det er altså Japan, fem områder. Og så har de kartlagt disse menneskene. Altså, er det genene deres som gjør at de lever så lenge? Er det fysisk aktivitet? Er det lite alkohol? Hva er det for noe? Og det som sto ut klart og tydeligst, var at de hadde ganske like kosthold. ja. Mye av det andre klarte de å korrigere for, og så satt de igjen med at sannsynligvis så er den viktigste årsaken kostholdet. Eller iallfall en av de viktigste årsakene. Og husk, dette er vidt forskjellige områder av verden, Ja, veldig. så de spiste jo forskjellig type mat, men det var mye som var felles. Og da viste det seg at det lignet på det som man gjennom tusenvis av år har spist i middelhavsland. Hva er det for noe? Jo, kort og godt så er det mye frukt og grønt, som spesielt inneholder mye antioksidanter. Og vi var jo inne på dette med aldring. En av de aller viktigste tingene for å unngå celledød, det har et godt antioksidantforsvar. Vi mennesker, vi lager jo noe vi kaller frie oksygenradikaler, som er giftige stoffer, som er helt naturlig når vi forbruker oksygen. Og jo lenger vi lever, jo flere av disse frie oksygenradikalene lager vi. Og de nøytraliseres av antioksidanter, som vi enten lager selv, eller som vi må få i oss gjennom kosten. Og frukt og grønt er den viktigste kilden vi har til antioksidanter. Så mye Er frukt det og noen grønt. bær og sånn er veldig Ja. ekstra mye? Ja, ikke sant? Og her er vi også tilbake til sånn, veldig mange spør meg hva er det helt optimale? Altså, hva skal jeg spise for å få i meg flest antioksidanter? Og da pleier jeg å si drit i det perfekte, for det klarer du ikke å få til. Nei, det Altså, er jeg kan helt fortelle umulig. deg at ja, det er krekling og granateple. Når spiste du det sist? Altså, det går jo an å få tak i, men så jeg pleier å si at drit i hva som er optimalt. Godt er bra nok. Hvis du skal få i deg plenty med antioksidanter, så er det en tommelfinger eller fem om dagen. Ja. Og et lite tips til er jo å velge frukt og grønt med mest mulig farger. Kort fortalt, jo sterkere farge, jo flere antioksidanter. Så blåbær, for eksempel. Masse Digger blåbær. antioksidanter. Så det er mye frukt og grønt. Og så er det å spise mat med mye fiber. Fiber er bra for oss. Det er med på å stabilisere blodsukker, kolesterolnivå. Hva er typisk mat med fiber, da? Ja, det er jo f.eks. grove kornsorter, belgfrukter. Den viktigste kilden i et norsk kosthold er grove kornsorter. Så ikke det lyse brødet man typisk ser i den norske Nei, altså, lunsjen? jeg er veldig opptatt av at ikke søk etter det perfekte, for det er det ingen som får til. Men hvis du f.eks. Og så er jeg mest opptatt av å snakke om hva vi bør spise mer av, Ja. istedenfor å si hva vi ikke skal spise. Selv et sunt kosthold har rom for loff og
ja, selvfølgelig, hvit ris og alt dette her som ikke har så mye fiber. Men hvis du klarer for eksempel å bytte ut den hvite risen noen ganger ut av med litt villris, hvis du klarer å spise grovt brød, fullkornspasta i stedet for vanlig pasta, så får du deg litt ekstra fiber. Ja, så fiber er viktig. Og så er det fet fisk. Gjerne fet fisk, men det er jo ikke alle som spiser fisk. Det viktigste bestanddelen i fet fisk er omega-3-fettsyre, som er helt essensielle for hjernen vår. Og som er viktig for hjertehelse, hjernehelse, for konsentrasjon, oppmerksomhet. Får du det noen andre steder i naturen? Ja, du får det i en del frøsorter, og du kan få i deg omega-3 selv om du er veganer og ikke spiser fisk, men det krever litt ekstra, og noen må nok, bør kanskje ha tilskudd også. Ja. Så, men disse omega-3, spiser du fisk par-tre ganger i uka, og halvparten av de fiskemåltidene er fet fisk, laks, ørret, sild, makrell, så får du i deg plenty med omega-3. Ja. Du kan også få det via trantilskudd, ja, som viser seg å være like effektive som de dyreste omega-3-kapslene du får kjøpt fra krill, fra Barentshavet. Ja, ja, det er egentlig ofte det beste. Hvis du får i deg for lite omega-3-fettsyre gjennom maten, så er tilskudd helt ok. Men det viser seg at det er bedre å få i seg disse, egentlig alle næringsstoffene naturlig enn via tilskudd. Så har du et balansert kosthold, ikke har noen sykdommer, og så er det få tilskudd vi trenger. Noen få unntak, folsyre for gravide. Men vitamin D? Vitamin D, hvis du, kanskje spesielt hvis du er fra innvandrerbakgrunn, har veldig mørk hud, da får du mye mindre D-vitaminproduksjon i lyset. Og hvis du lever i områder hvor det er mørkt store deler, så kan D-vitamin-tilskudd også være greit, men det er best å få det gjennom fisken. Det er hele poenget mitt. Ja, ja. Ja. Så, men den dieten du snakker om, den er egentlig bare digg mat, ja, ja, som da, vi er ganske vant til. Ja, og så kan jeg jo si litt av hva de spiser lite av. De spiser relativt lite rent sukker, søtsaker, og så spiser de lite prosessert mat. Der tror jeg vi har ja. En av de viktigste tingene som man kan gjøre en forandring i livet da, for ja. Mange ja. Å kutte prosessert mat. Ja, og det enkleste tipset det er jo bare å se hvor mange ingredienser det er på den maten du kjøper i butikken. Jo færre, jo bedre egentlig. Ja. Ja. Så, og det handler om å kanskje i større grad spise rent fisk, rent kjøtt, om det er rødt kjøtt eller hvitt kjøtt. Og kanskje unngå, ikke spise alt for mye av blandingsprodukter med pølser og hamburger og altså mat som er virkelig prosessert da. Mm. Så, og så er de moderat på alkohol. Ja. Men dette er jo et kosthold som i bunn og grunn er ganske likt det helsemyndigheten i Norge anbefaler. Ja. Men det er litt mer fokus på å bruke planteoljer, ikke sant? Rapsolje, olivenolje, som inneholder veldig mye sunne fettsyrer. Kokosolje, eller? Tja, det er nok ikke helt i samme gate, men, men det de spiser ganske lite av er fete meieriprodukter. Ok, ja. Så heller feit olje?